Hei alle sammen! I dag så har jeg tenkt til å vise dere en liten innkjøpsvideo av det jeg har kjøpt her. Det er resultatet av to forskjellige shoppingturer. Det er ikke veldig mye, men jeg er veldig fornøyd med mye av det jeg har kjøpt. Og jeg har hatt det nå en uke eller to, så da kan jeg på en måte fortelle litt om det samtidig som jeg viser det frem. Det første jeg tenkte å vise er to produkter fra Essie. Jeg har brukt det, jeg har bare puttet det tilbake i pakningen så dere kan se hvordan det egentlig ser ut. Dette er Essie sin All-in-One. Det er både base coat og top coat for neglelakk. Jeg bruker den hovedsakelig som base coat, og jeg synes den er helt grei. Jeg har brukt den før. Det er ikke noe spesielt å si om den egentlig. Det andre fra Essie er neglebåndsolje. Dette er aprikoslukt. Den er kjempegod. Jeg har hørt veldig mye prat om den, jeg har aldri prøvd den før. Den synker inn med en gang, og neglebåndene blir utrolig myke og gode etterpå. Neste jeg tenkte å vise er en mascara fra Maybelline. Dette er The Colossal Volume Express. Det er vanlig mascara. Det er den jeg har brukt i dag, og jeg er ganske fornøyd med den. Den av de som lukter litt rart. Den ser i hvert fall sånn ut. Den er litt vanskelig å få vekk, men den sitter veldig godt gjennom dagen. Jeg har ikke opplevd at den drysser eller noen ting, så jeg liker Maybelline sine mascaraer veldig godt. Så var jeg også på leit etter en ny leppebalm. Og da var jeg innom Body Shop og kjøpte Aloe Vera Lip Care. Den er en veldig tjukk konsistens, så den bruker jeg kun om natta. Da legger jeg et veldig tjukt lag på leppene, og når jeg våkner opp så er leppene veldig myke og fine. Jeg ville nok ikke brukt den her på dagen, den er utrolig klissete. Men den funker veldig bra på natta. Jeg kjøpte også Vitamin E Nourishing Night Cream fra Body Shop. Det er bare en tjukk nattkrem. Jeg har ikke brukt den her så mye før, men jeg har hatt den før. Og det er bare en helt vanlig nattkrem. Den er veldig, veldig tjukk, som jeg sa. Og det er bare en nattkrem. Så jeg har vært innom Kix, og da kjøpte jeg først en neglefil. Dette er en veldig enkel, fin glassneglefil. Den var veldig god. Dette er bare Kix sitt eget merke. Så kjøpte jeg også en ny tørrshampoo. Dette er fra Batiste. Jeg har kirsebærlukt på den. Den lukter kjempegodt, og det sitter i håret, og Batiste er en av favoritt-tørrshampoene mine. Så kjøpte jeg også Origins Drink Up Intensive Overnight Mask. De har salg ut den måneden her på de. Alle masker fra Origins koster 160 kroner nå. Det er en veldig god maske som jeg legger et tynt lag med etter at jeg har klensa og tatt toner på ansiktet. Ta et tynt lag med den her, lar den sitte i noen timer før jeg tar på en nattkrem. Og huden min virker veldig, veldig fornøyd med det. Den er veldig myk, og den er ikke irriterende. Det er bare en tjukk hvit krem. Og den lukter veldig godt. Så innom Hennes & Mauritz, og da var det salg på Isadora sine multivitamin-glosser. Jeg kjøpte fargen nummer 07 Pomegranate. Det er bare en veldig fin sånn peachy rosa farge. Det kommer ikke på. Den gir ikke så mye pigmentasjon på leppene, men det er en veldig fin gloss. Den er veldig klissete, så hvis du ikke liker det, så vil jeg ikke ha kjøpt den her. Hunden min fikk også tak i den. Sånn at ting på tuppen. Jeg kjøpte også en primer fra L'Oreal. Dette er Studio Secret Professional. Den er utrolig tjukk. En helt grei primer. Jeg finner at hvis jeg bruker bare concealer i ansiktet den dagen jeg bruker den her, så må jeg bruke finger for å blende den inn, så den på en måte synker litt mer inn i huden. Jeg kan ikke bruke en kost, for da legger det seg veldig kakete oppå, og hårene i ansiktet vil synes veldig godt. Men ellers så er dette en helt OK primer. Det siste jeg kjøpte var en varmebeskyttende spray. Dette er Lee Stafford Argan Oil. Bare en varmebeskyttende spray. Den lukter, jeg trodde at den kom til å lukte veldig godt. Den lukter litt sånn rart. Hva er det lukter for meg denne? Men den funker veldig bra, og jeg har kun brukt den en gang, så jeg kan ikke si for mye om den. Det er en helt grei varmebeskyttende spray. Det var hele innkjøpsvideoen. Jeg kjøpte ikke så alt for mye, men det var veldig ting som jeg begynte å gå tom for, og som jeg trengte å kjøpe nytt av. Da håper jeg du likte videoen. Gi den gjerne en tommel opp, og abonner på kanalen min under her. Så ses vi neste gang. Ha det bra! Jeg har ikke opprørt opp.
hva er det heter? Åh, hjemme min er så sensitiv, det er litt så her. Ah! Nope!